Jeg står her med en Gjermund Aas, han skrur på et vedunder av en motorsykkel. Jeg tør ikke nevne hvem sin det Gjermund, hvis jeg spør deg, gode verdier, hva legger du det? Gode verdier, det å våkne om morgenen, være frisk og våkne, og kunne gå ned et verste, som ryddig, rent, ordentlig, og ha jobb og gå til, og tjene penger, og være, jeg har vært syk, og måtte gått på veldig sterke medisiner, og kunne bruke medisiner nå, som jeg slipper å bare bli ruset av, så jeg kan være et normalt menneske. Det det største verdien i livet mitt. Tusen takk, Gjermund.